Bare sånn før vi begynner, Henrik. Jeg må få lansere en teori her. Ok, det ja. Er det å gå for langt å si at Vålerenga er Norges Barcelona? Umiddelbart så vil jeg si at det er å gå alt for langt. Men er det fordi at Vålerenga slo Viking, eller hva er det du plasserer? Nei, det er ikke bare derfor. Altså, la meg bryte dette ned for deg. Ja, altså, Vålerengas trener Martin Andresen er jo clean lik Barcelonas trener Pep Guardiola. Ja, det er lignende. Det er flere ting. Ja. Begge har 9 bokstaver i navnet. Begge lagene? Ja. Det er mulig, jeg greier, vel? Ja. De har en fyr som heter Bojan som spiller på laget begge to. Og vips, så har man blitt Barcelona. Ja, og det er det teorien. Det er mer. Ok. Barcelona, det ligger jo i Catalonia. Ja. Catalonia-klan. Den. Ja, det skal ligne. Det ligner ikke på det. Ja. Akkurat, den er litt svak. Ja, det skal være. Men altså, vi kan gå over på draktene, da. Ja. Begge har veldig mye rødt og blått i draktene sine. Riktig, ja. Barcelona, de støtter jo da UNICEF. Ja. De, som vi vet, sender jo en strøm av penger ned til barn i nød. Ja. Vålinga, fronter Hafslund. Ja. De sender strøm. Ja, de sender også faktura i motsetning til UNICEF, som ofte er skyhøy. Så det er, ja, de samler inn masse penger, vet du. Det er kjempebra, dette her. Kjempebra. Og sist, men ikke minst, både Barcelona og Vålinga, de kjemper om gullet med en hovedmotstander som spiller i hvitt, nemlig Real Madrid og Rosenborg. Ja, nettopp. Så det betyr med andre at Rosenborg er Norges Real Madrid. Nei, det betyr ikke. Det gjør det ikke. Nei. Ok, men Vålerenga er Barcelona. Ja, det er det. Altså, denne teorien din, Golden, altså, prøver du egentlig bare å fortelle meg at du er dritfornøyd med seriestarten i Vålerenga? Ja, jeg gjør det, men for en seriestart, da. Ja, greit. Det er jeg enig. Kan vi gå videre? Ja, det kan vi. Vi kan gå videre, altså. Ja, vi gjør det. Det har vært planen, faktisk. Ja, det har vi. Vi skal videre. Ja, kjør på.